Da jeg fikk muligheten til å skifte YouTube-navn fra mitt gamle brukernavn til det faktiske navnet mitt, så tenkte jeg på det. Jeg tenkte over det, og kom frem til at jeg skulle la det være av 3 grunner. 1. Jeg liker Ankafurb. 2. Jeg har en slags inngrodd, sånn innpoda greie om at vi ikke bruker fullt navn på internett. Det gir mindre og mindre mening jo lenger inn på internett du flytter. Sosiale medier og sånn gjør jo at du bruker hele navnet ditt. Dessuten ligger telefonkatalogen på internett, så det er jo bare å skrive telefonkatalogen.no, så kommer du, ja. Telefonkatalogen.no. Nummer 3 er at jeg har bare så innmari langt navn. Jeg har 2 fornavn og 2 etternavn. Det er aldri plass til å skrive hele navnet mitt på offentlige dokumenter og sånt. Det står skriv fullt navn, men linja eller boksene er ikke lang nok eller mange nok til at jeg får til å skrive inn hele navnet mitt. Og når andre skal skrive mitt fulle navn, så blir det alltid, uten unntak, minst 1 skrivefeil. Ankafurb er faktisk bare mye lettere å huske på og skrive, så det. Men altså, navn kan være politikk også. Tradisjonelt sett så er det jo sånn at når noen gifter seg, så tar dama mannens etternavn, og så ferdig med det. Og fremtidige barn får også det etternavnet, så heter familien det samme. Ja. Av og til så hører man om par som tar hennes etternavn, og da tenker man enten at det var veldig rart, eller at oi, det var skikkelig modig gjort. Det er en av de mindre feministsakene. Jeg mener, vi har større saker å tenke på forhånd, men veldig mange beholder sine egne etternavn, og ungene får 2, og da blir som regel mannens etternavn satt sist, og blir det offisielle etternavn. Det blir vanligere og vanligere at begge skifter navn, sånn at begge parter har 2 etternavn, og at ungene kan få de 2 etternavnene, og så har hele familien det samme. Og da kommer også spørsmålet, hvilket navn skal stå sist? I Norge så har vi ingen tradisjon om å lage et dobbelt etternavn med bindestrek imellom, fordi at jeg regner med at hvis man gjør det sånn, så er det det navnet som står først, som på en måte blir det offisielle navnet. Men altså, problemet er det samme. Uansett, hvis man skal ha 2 etternavn, så kommer det ene først og det andre sist. Og hvilket som er hovednavnet, kan foreldrene til en venninne hadde det samme etternavnet da de gifta seg. Og mammaen hennes bruker å si at nei, hun har beholdt pikenavnet sitt. Og det har hun jo. Men det å bli forelsket i noen som heter det samme som det til etternavn, er jo tross alt blant sjeldenhetene. Jeg kjenner et annet par som gikk tilbake i begge 2 sine slektstrær og plukket ut det kuleste etternavnet de kunne finne. Og det er jo også en måte å gjøre det på. Men i 1979, da foreldrene mine gifta seg, så var det ikke noe spørsmål. Hun fikk hans etternavn og ferdig med det. Det er bare det at mammaen min sitt pikenavn er ganske sjeldent. Jeg er faktisk i slekt med alle i Norge som har det som etternavn. Det er et av de navnene som hvis du skal putte inn i navnet ditt, så må du vise fram dokumentasjon på at du har en tilknytning til det navnet. Men i 2003 så satte jeg og mamma inn hennes pikenavn inn i våre navn, og det var første gang jeg fikk 4 navn. For mitt 15-årige jeg, så var det bare dritkult å ha et så sjelden navn. For mamma så var det helt sikkert andre grunner, men når jeg tenker meg om, så har jeg aldri spurt. Annen case, da foreldrene til mannfolket skilte seg, så tok svigermor tilbake sitt pikenavn som etternavn, og ungene fikk hennes pikenavn satt inn mellom fornavnet. Det er også en vanlig greie. Pikenavn, eller noe etternavnet til svigermor, er også et av dem sjeldne i landet. Også et av dem hvor du er nødt til å dokumentere at du har en tilknytning til familien for å få lov til å bytte det til det. Men i hvert fall, så da jeg og mannfolket gifta oss, så hadde vi 2 etternavn hver. Og hvilke navn vi skulle velge hvis vi skulle merge det, det klarte vi ikke å ta stilling til, så vi lot det være. Men da vi skulle bli foreldre, så måtte vi ta stilling til det for hvilke etternavn skulle guttungen ha. Det var vanskelig. Jeg hadde den briljante, men ganske fleipete ideen om at vi kunne få 4 unger som fikk hver sitt etternavn. Det kunne ha vært en mulighet. Hvem vet? Til slutt så ble vi enige om at hele familien skulle ha det samme etternavnet. Da kom problemet med hvilke navn og i hvilken rekkefølge skal vi sette. Så vi gjorde sånn at vi valgte hvert vårt navn, og da var begrunnelsen for å velge akkurat det navnet at det hørte til den familien som vi føler oss nærmest. For min del var det pappa sin familie, så da har vi pappa sitt etternavn.
Og for mannfolket sin del så var det svigermor sin familie, så vi har svigermor sitt etternavn. Og da satt vi svigermor sitt etternavn sist, fordi det tross alt er det mest sjeldne. Og da sjeldne etternavn er kult, ok? Kan ikke noe for det. Man føler seg mer fancy da. Så kommer spørsmålet da, om 20-30 års tid, om hva eventuelle barnebarn skal hete til etternavn. Men det er det heldigvis ikke jeg som skal ta stilling til, for det der var dritvanskelig. Navn. Nå har jeg sagt navn så mange ganger at det ikke gir noe mening lenger.